klarer jeg å informere vennene mine med min nye klesstil. Oh, Jesus Christ. Hei! La oss være helt ærlig. Min klesstil er ganske døll. Enkel, kjedelig, hva enn du vil kalle det. Og min sans for mote er fraværende. Og det er helt ok for meg. Jeg går i klesbutikken når den svarte hettegenseren min er så slitt at den ikke er svart lenger. Og jeg liker det ikke. Altså, jeg liker ikke gå i klesbutikken. Jeg bestemmer meg på forhånd for hva jeg skal ha. Går inn, finner tingen, gjetter størrelse, tar den til kassa, betaler og går igjen, fordi jeg orker ikke keitete, vanskelige sosiale interaksjoner med folk som vet så mye bedre enn meg. Derfor passer det meg veldig fint at jeg klarer ikke å si det. Derfor passer det meg veldig fint at Zalando tok kontakt med meg. Den hadde jeg ikke sett for meg. Og det er egentlig ganske fett. De var vel tom for flinke motevloggere og bloggere og influensere. Fordi nå er jeg her, og de lurte på om jeg ville lage noe gøy med dem. Ja, sa jeg, fordi det er helt perfekt for meg. Jeg hater å gå i butikken, og nå slipper jeg å gå i butikken. Jeg kan sitte her foran PC-en, og så kan jeg plukke ut noen greier. Men det jeg skal gjøre er ikke så enkelt. Jeg skal nå ha meg litt av koselig kveld, og så skal jeg finne tre nye looks for meg. Jeg har fått total frihet på Zalandos sider til å velge ting jeg liker og eventuelt ikke liker. Sette sammen tre outfits som jeg skal prøve å imponere mine venner, Lå og Affen med. De skal gi poengscore for outfitsa mine, og så må jeg prøve å få en score som er ståkarakteren, i hvert fall. Hva blir det? De kan gi maks 69 poeng, da. Noe som betyr at jeg føler at jeg må ha minst 107 poeng for ståkarakter. Klarer jeg det? Jeg ser resten av videoen for å finne ut, da vel. Ok, la oss hoppe rett inn i dette nettsamfunnet som er Zalando. Her er Zalando. Jeg vil ha med ett kvinneplagg også, og se om gutta merker noe av det. Her er det en kjole med en hette på toppen, men for meg ser det bare ut som en sånn type hettegenser som Herman Flesvig pleide å gå i 2017-18. Så jeg tar med meg en sånn en. Ok, la oss jobbe videre på akkurat det outfitet da. Denne lua her var jo knallende raff og tøff. Herman Flesvig anno 2017-stilen. Han gikk ikke så veldig mye sånn lusene der da, men det er dyrt merke, og jeg føler alle merkene til Herman er ganske dyre. Vi kan ikke gå for jeans, siden det har jeg aldri sett Herman i 2018. Wow, ok, men nå inne på guttsiden her, så ble jeg faktisk ganske revet med da. Se på den da, altså det er som å se Herman. Å nei, den var bedre farge. Ok, getting that police look med en veske som er formet som en skuddsikker vest. Det må bare prøves. Ringer, blå steiner. Går bra for meg. Lacoste Boots Urban Breaker. Nå kommer den store hemmeligheten. Du vet hva de sier om folk med store sko. De har svære pikker, men som dere ser så er jeg en ganske normal skostørrelse. Ok, da har vi et outfit klart. Jeg er en effektiv shopper, ass! Nå er det outfitet her ferdig, men jeg merker at jeg går i veldig stor grad for mine safety colors. Nå er det på tide for sprudlebassen og fargeklatten Jonas til å leve ut sin drøm. Altså, gå med fargene på innsiden, på utsiden. Vi starter med denne. Klemme inn så mange farger som overhovedet mulig. Denne her opp og nikker i samme landskap. De hippie crocsa her er ikke så gærne at de gjør noe. Legg i handlekurven. Er ikke dette et fargesprakende spekter? Så vet ikke jeg. Legg i handlekurven. Den her er helt perfekt. Peise på med den. Boom. Her har vi outfitten som går for strategien å være så fargerik at hjernen deres smelter, og de gir meg en god poeng. Skår! Siste outfit. Let's go! Siste outfit. Der skal jeg virkelig prøve så godt jeg bare kan. Hver dag gjennom hele videregående så var det trucker caps som gjaldt. Så jeg tenker, la oss ta trucker capsen litt tilbake. Det er noe harri med det, men det er noe jeg elsker med det også. Og jeg vil bare ha en trucker caps på hodet. Åh, bro! Han der ser gæren ut, han duden der da. Wow, for en fyr! Oi, nei, den der er kong. Den der er dritfett da. Wow. Og da er med han, det fete fyr nå. Jeg har lyst på en jumpsuit. Vi slenger den med.
Der har vi det. Da håper jeg at gutta liker det jeg har å vise dem. Vi skal være real. Vi er real, vi. Hei! Nå skal vi kose oss. Er ikke dette ganske beskrivende for min klesstil? Jeg digger joggebukser, så det er ikke negativt, men kom den sånn? Hvordan har du fått det? Har du dette å slått deg? Så? Har du skatet inn? Jeg er enkel i klesstilen. I dag har jeg bestilt klær som utfordrer de normene. Jeg har tre outfits i dag. Du har tatueringer. Kristoffer har jo forskjellig farge på overdel og underdel. Gjort mitt. Så det er noe mote ute og går her. Så dere skal bedømme mine tre outfits på et sted mellom 0 og 69 poeng. Ok. Hvorfor har du ikke hatt den summen? Ja, det... Ah. Gi denne, gi outfiten min nå en poengsum, da. 2. Bra. Bra. Til 69. Ja, det er strengt. Hvis jeg får... Skal vi bare gå til første outfiten, eller? Yes. Jeg er klar som faen, yes. Donuts? Det er himmelen. Det er himmelen, da. Tenk om himmelen er der, da. Da hadde det ikke vært all that, hvis du på en måte... Når du kommer til det her. Så var det sånn... Ja, litt bobler, det er en fin guest, det, men... Jeg kommer til himmelen, jeg får ikke bobler, jeg får bare saft. Jeg kjørte til himmelen. Ja, det går ikke. Ok, boys, er vi klare? Ja, vi er klare. Vi er klare. Jeg har jo ikke, altså. Til og med kroksene. Jeg vet ikke om jeg liker eller hater kroksene, altså. Jeg tror jeg har gått for det her, da. Nå setter jeg meg med dere. Du har gått for dop. En rusten bil. Tanken min her er at min hovedkritikk jeg ofte får, er at det er at jeg bruker alt for lite farge. Ja, da har du brukt alt for mye. Hva skjer med Gandhi-bilene? Jeg fikk det av Daniel Selvold. Ja, det tror jeg. Jeg vet hva du ser ut som. Du ser ut som det der røret som du skrur sånn her. Så blir det sånne dumme farger inni. Det er som du skal spille poker på Coachella. Ja, men kunne jeg rocka det her, da? Nei. Når du sier outfitet matcher øynene, det er matcher alle øynene i hele verden. Kroksa kunne jeg hatt. Fordi jeg har ikke kroks, ass. Men nå må dere bare gi meg en score. Det er noe spennende med det også, da. Jeg er helt enig. Jeg har min score. 23. Det er ikke så verst, da. Det er kun på grunn av den filmen til Jim Carrey. Akkurat 23, hvor han var fucked up i hodet. For det der er fucked up. Det er noe Aune Sand. Ja! Det er det jeg tenker på når jeg ser det. 15. 38. Nå er det neste outfit. Hva gjorde du på onsdag? Bare satt da. Tror du han har plukket et eller annet som han har lyst på? Jeg tror alt er ting han har lyst på. Han bare later som han bare, ja, jeg tok en brorsan. Du er en veldig casual type. Du vet hvordan jeg er. Hva er det jeg kan ha på meg i dag? Hva er det jeg får lov til å ha på meg? Fordi jeg vet ikke hva jeg skal ha på meg. Jeg tror ikke det er sånn at han ikke får lov av henne. Jeg tror bare at han ikke vil bestemme det selv. Mm. Før de ble sammen, så gikk han jo ikke gikk der. Å, fy faen, det var vanskelig å få på seg. Jeg håper han får camel toe. Du håper på det. Ja, for filmen sin. Du har ikke, sett nok, ja, Jonas, merker jeg. Du har ikke kommet dit enda. Du er litt sånn, han er en lystig type. Han er ikke sånn som oss andre. Han er morsom. Det blir mye, altså. Det blir jævlig mye. Se, så jeg jobber på Tusenfryd. Det gjør faktisk det, ass. Du har kjørt den tømmerende her litt for ny nå. Ok, nå kommer jeg. Ok, kjør. Fy løs. Oi! Ok, han har vært på urban exploring. Tanken min her, bare for å ha det sagt, var det jeg synes er Herman Flesvig anno 2017. Ok. Ja. Se så langt det! Ja, men det fucker jeg med. Det kan jeg fucke med fortsatt. Ingen skal fortelle meg hvor lang genseren til det er. Den hettegenseren her, det er en kjole. Jeg digger kjoler, ja. Ja, jeg fant den på dameavdelingen på Zalando. Ser jeg ut som Herman Flesvig i 2017, så det var det jeg siktet på. Nei, han er litt kortere enn det. Men, hva synes du om blingen min, da? Jeg liker ringer, men jeg fucker ikke med tommelringer, ass. Det er egentlig bare fordi jeg bestilte for stor størrelse. Hva er det som sa det at du ikke skal aldri stole på en tommelring? Det er en vis mann. Gikk du inn i det her, og regnet med at du skulle... Du tenkte, ja, nå har jeg bestilt så bra klær at det... Affen! Jeg tenker ikke så mye over noe som helst. Da er det den fuckings veska, da. Ja, fordi denne er mer sånn at denne burde du ta med deg på speideleir, liksom. 42. Ei! Jeg tror ikke du kommer til å toppe det her. Så jeg gir deg fuckings 69 poeng. Vet du hva? Jeg trekker det. 65, sier jeg. For jeg synes denne er støgg, ass. Ja. Det som er litt vanskelig for meg nå, er at du sier... Dette er sikkert det beste han klarer uansett. Mitt siste klesplagg er at jeg, med min personlige smak,
prøver så hardt jeg kan. Så nå da har du gått all in, liksom? Det er ikke lov å si. Det er sånn du må si etterpå. Nå må jeg gi deg 69 på en. Nei. Det beste kommer som jeg kan. Nei, du! Jeg skal stole på deg som en dommer. Ja, men jeg sier det til deg nå. At du har malt deg selv inn i et lite fucking rottehjørne. Det har jeg. Og nå er bordet fanget på den, men jeg glemte den stygge tommelringen der da. Den glemte jeg. Ok, nå er jeg litt bekymret, fordi min store plan var jo egentlig snekkebuksa, men den er for stor, så jeg må finne noe annet. Jeg sa det ikke til Jonas i sted, men den donuten var jævlig tørr. Ikke sant. Håper den passer! Avisk. Perfekt størrelse. Spise hele den her. Hadde jeg spist den kjempefort, så måtte jeg hatt sånn en uke med sånn snakkemaskin. Jeg var hos Jonas og spiste donut. Så er det piece de resistance. Er du klare for meg, gutter? Ja. Ja. Nei, faen. Vi må bare... Ok. Åja. Nå spiller han. Sånn her har jeg lyst til å gå på prisutdelinger. Men snekkebuksa passer ikke, så det blir ikke snekkebuksa nå. Men både snekkebuksa og den her føler jeg like sterkt om. Og så har jeg en fet genser under. Skikkelig den her. Se på det her! Den var driteftig. Den regner med at du kommer til å kjøpe tre av. Men dette er siste outfitet. Hva tenker dere? Personlig preg. Ønske om å fornye seg. Matchende øre med caps. Egentlig var den outfiten her basert på bare masse motemessige preferanser jeg faktisk har. Mm-hmm. Så jeg gikk tilbake til trucker-capsen. Fordi trucker-capsen var hele videregående for meg. Men jeg så på ansikten deres, så tenkte jeg sånn, vet du hva, jeg har den backupen her, så gikk jeg for den her. Fordi jeg så også at den matcha bedre, og pappa-capsen er mer innom dagen enn trucker-capsen. Mm. Som pappa kan jeg bekrefte. Ja. Du blir en ny mann i det da, du blir så glad! Og det også gleder meg. Jeg gir deg 60. Alright! 68 poeng! Oi, jeg kan ta 69 poeng! 69 poeng, Brassi! Baderulla! Fordi jeg faktisk klarte det da, så tar jeg ikke på meg det dårligste rate outfitten. Jeg tar på meg dette outfitet, og så går jeg og kjøper matfløte til kjæresten min, som skal lage noe deilig risotto som jeg skal spise etter at dere har hatt. Se, Tom! Se på den da. Var den god? Yes, er det merket. Jeg tror det er GameCube DS. Så hva synes du? Synes du genseren min er kul? Ja. Tusen hjertelig takk for at du så på videoen. Sjekk ut Affen på Instagram. Og sjekk ut Kristoffer, aka Lå, på Instagram. Hadi! Ok, hadi!